Nei, men er det her dere er? Er dere hjemme alle sammen, altså? Jeg har sittet her i klasserommet, ja, og ventet og ventet og ventet. Jeg har lurt så fælt på hvor dere har gjort av dere hen. Men nå skjønner jeg jo det at dere er nødt til å være hjemme og gjøre skolearbeidet der. Jeg har vært alene her i klasserommet, ja. Jeg har skrivet masse rart på tavla. Lekt med blyanter, hengt i gardinene, løpt opp på pultene og kost meg masse. Men det er ganske stille og litt kjedelig her uten dere. Jeg håper vi snart ses igjen, og at jeg kan få være med dere på mange spennende eventyr fremover, for det er en stund siden sist. Gleder meg til å sove hos dere igjen. Så i mellomtiden får dere bare ha en fin helg, og så prates vi igjen når dere er tilbake på skolen. Ha det bra!